Hjertelig velkommen til Telenor Arena og en av fotballens aller største festdager denne andre påskedag. Vi skal se hjemmelaget Stabæk som I kveld har besøk av Fredrikstad. Og der denne kampen I gang. Og det Stabæk altså som har avspark, spiller mot venstre I denne første gangen I sine vante mørke blå drakter. Her får vi første innlegget fra kant, og Vegard Pall Gunnarsson går opp I duell, og her får vi skudd. Blir redda på streken, det blir ikke frispark, Ole Ole sender den over. Stor mulighet for Stabæk. Ja, veldig stor mulighet nå, det heller ikke noe frispark, og det blir heller ikke blås på det I duellen med Lasse Stav der. Der skal Lasse Stav bokse den ballen. Ser Jørgen Hammer som gjør en forferdelig feil, og der da, så holder han litt I armen der. Man får fordel av ballen der. Alexander Ruud Tveter og setter den på utsida. Han peker, mener han skulle ha straffespark, men får ingen verdens ting. Og Jørgen Hammer, her blir det redd av gongongen. Så det straffe da? Ja, det straffespark. Ramberg skal klarere, og så det Ondo som får muligheten, blir rettvendt og blir felt. Hans-Erik Ramberg feller, og vi får... To mål sist mot Molde. Skal det bli et mål til? Ja, da setter inn 1-0 for Stabæk, og Stabæk leder 1-0 over Fredrikstad på hjemmebane. Etter et kanskje litt omdiskutert I den straffespark. Dette lett Rondo, men det kanskje rutinert også. Straffesparket det I hvert fall ikke noe tvil på det. Her det offside, Rondo. Du ikke det? Nei, sier assistentdommer. Bra på bakre stolpe, og det skutt, og det mål, og for en scoring, og det herlig mål av Ole Ole. Etter et herlig innlegg av Gils Rondo, det står 2-0 til Stabæk. Ja, Ole Ole, det hører med til den scoringen der, det. Bra igjen her. Flott ball, Bjørn Eriksson. Hva gjør du her da? På bakre stolpen, og der det Vegard Pall Gunnarsson. Jeg ikke sikker på om han sikter på Vegard, om det Pontus Farnerud han prøver å finne. Og Vegard får den litt bak seg. Ja, bra spill der av Ole Ole og Eriksson på Stabæks venstre side. Ole Ole. De Ondo skyter, og der I stanga, og det flott angrep, og der igjen. Ole Ole og Ondo som serverer hverandre her, og denne gangen Ondo I treverket. Ja, treverket vel ikke, det kanskje metall her på Telenor Arena, men bra angrep. Vi ser på Fredrikstad, har de muligheten å fylle opp med mye folk foran I 16 meter. Ja, bra innlegg, og så skal vi sette den der da, og det gjør det, og det han som skal ut. Skal det ut da, Alexander Ruud Tveter, som lager sitt aller første tippeligamål. Det kamp igjen på Telenor Arena, Stabæk har en I stanga. Så en nytt angrep. Fredrikstad reduserer 2-1. Alexander Ruud Tveter. Lang høy ball inn mot Jørgen Hammer. Legger ned til Ondo. Ondo skyter, og så får det kremmerus! Det herlig da Henning Hauger slår opp til Jørgen Hammer som legger ned til Ondo. Og for en scoring! 3-1 til Stabæk over Fredrikstad. Ja, vi skulle ikke tro at Hammer hadde vært gjort noe annet enn å spille møtende spiss. Amin Asgar har med seg Gamboa ute til høyre. Innlegg, og det bra innlegg også, så kommer Amin Asgar. Der skal du nesten sette den på en 5-6 meter. Hopper opp litt sent og kommer ikke så over ballen og header den over. Det her en stor mulighet og et flott innlegg fra Gamboa. Ja, det nydelig passning gjennom til Torstein Andersen Aase. Han vil ha på venstre beina. Flott redning av Lasse Stav. Men det akkurat det der Torstein Andersen Aase liker så godt. Drar seg gjennom der med breisida venstre beinet. Men det en god redning av Lasse Stav. Ja, glimrende redning av Lasse Stav.
Där blåser Anders Johansen av kampen. Mann I bildet stått bak en härlig scoring och två andra involveringar. Lennartsson förnöjd med sina män vinner 3